Hei folkens, det er Oskar fra Rødnytt, og jeg har fått litt grann pakke i posten igjen, og så vidt jeg vet så er det tilbehør til den telefonen der, en Hot Say Incredible S. Vi kan begynne med den minste først. Jeg vil vel si at det er en tempak med matte skjermbeskytter. Ja. Jeg har irritert meg litt over å få... Mye skjerm... solskinn og sånn er håpløst å lese på den skjermen. Da gikk jeg på Amazon og bestilte skjermbeskyttere. Og... ja, basically er det en skjermbeskytter. Den ser ikke veldig matt ut, men koster ikke veldig mye annet. En skjermbeskytter er det viktigste. Det er to-step skjermbeskytter med screening cloth, alle sammen. Nå har jeg masse. Vi kan se på en av disse skjermbeskytterne, se om de er... gode som bør være. De er kanskje litt matte, ja. Og de har utgutt til hva jeg fokuserer det her. Det er ikke greit å fokus. Det er faktisk et lite utgutt til kamera der. Så det er jo det minste positivt. Men, over til den mest spennende av disse pakkene. Grunnen til at jeg pakker opp nå, liksom. Før jeg går ut og jogger, det er... denne. Hvis jeg klarer å gjøre dette på 2 minutter, så er jeg ferdig. Det er jeg kan se. Det står vel i overskriften. Det er et joggearmbånd som de solgte på $12, tror jeg det var. Da fikk jeg en kan jeg se bare det for se hvor mye var det joggearmbånd. Det står ikke pris, men det har jeg på dansen. Det her er visst nok laget for litt for mye sop. Hvis den er laget for Incredible S. Vi får den åpen med en hånd. Og det er egentlig enkelt greit sånn som det er. Det er en... det vokser skikkelig her. Et armbånd til å jogge med. Jeg lette litt rundt, og det var ganske vanskelig å finne noe som virka greit. Men så håper denne fungerer. Se om den passer. Og det har jeg en følelse at den ikke jo kanskje setter ned kameraet litt grann. Det er ikke så lett å gjøre det. Sånn. Nå dytter den ned. Sånn. Den kan gjøre sånn. Den er helt opp. Det er opp der, synes jeg. Den har utkutt til høretelefoner. 27 sekunder på meg for kamera stopper. Sånn er det. Fungerer touchscreenen gjennom. Det gjør den, vet du. Så, ja. Jeg kan komme tilbake med en liten kommentar på hvordan den fungerer. Etter å ha prøvd den en liten stund. See you later.